Velkommen til kurs i Excel 2019 pivottabell. Mitt navn er Espen Faugstad. I dette kurset skal jeg lære deg å jobbe med pivottabeller i Microsoft Excel. En pivottabell gjør at du enkelt kan beregne, summere og analysere store mengder data på en rask og effektiv måte. Jeg starter kurset med å vise hva en pivottabell er, og hvordan du klargjør et datasett. Deretter lærer du å lage en pivottabell, organisere data, formatere data og oppdatere data. Avslutningsvis lærer du å bruke verktøy som aktivt felt, gruppe, filter, beregninger, verktøy og utforming. Og det er en del vi skal gjennom, og jeg gleder meg til å sette i gang. Er du klar? Hvis du er klar, så ses vi i neste video.